Radioteatret presenterer De dødes kjern etter Bernhard Borges roman. Dramatisering Jan Faller og Nils Nordberg. Musikk Rain. Lyddesign Hilde Rolfsnes. Regi Carl-Jørgen Kjøni. Bernhard, er det deg? Ja, du, se her. En ung Oslo-mann har forsvunnet til Østerdalen. Det er antagelig selvmord. Og Bugge mente kanskje at... Ja, Lillian ringte meg. Det er Bjørn Werner. Oi, død opplaget. Ja. Men si meg, Werner, hadde det ingen grunn til å gjøre noe sånt? Etter hva Lillian sa, så har de ikke funnet ham ennå. Men de mener at han har kastet seg i kjernet som ligger ved hytta. Ja, men det må jo være en misforståelse. Ja. Han kan ha gått seg bort, eller noe... Ja, det er Bernhard. Hei, Harald Gran. Har du lett avisen? Ja, du, jeg står med hånden nå. Hva i all verden skal dette her bety? Hvorfor skulle Werner gå hen og ta livet av seg? Nei, det er nettopp det. Nei? Men jeg har en teori. Ja, det går ut på. Jeg tror rett og slett han er blitt myrdet. Sier du myrdet? Ja. Men Werner hadde jo ikke noen fiender. Ja, nå vel. Lillian er selvsagt svært oppskaket over det hele. Hun vil dra opp dit nå med det samme. Men hun kan jo ikke reise alene. Nei, så derfor foreslår jeg at vi utruster en liten ekspedisjon. Jeg har allerede snakket med Mørk og Bugge, som blir med begge to. Hva med deg og Sonja? Ja, hva mener du nå at vi skal dra dit opp nå? Ja, vi tar et tog som går om en time. Ja, nei, jeg vet ikke om hvis det er snakk om et mord... Selvsagt blir vi med. Ja, så? Ja, vi gjør det. Ja, så gjør vi det da. Ja, bra. Ja. Ta med litt mat og klær, så ses vi på Østbanen. Bare sett deg her, Lille. Jeg advarte han mot å reise opp dit på egen hånd, men han hørte ikke på meg. Det er ikke din feil, Lille. Nei! Det var ikke noe du kunne gjort annerledes, Lille. Jo, jeg kunne nektet ham å dra. Jeg burde ha nektet ham. Hvorfor i verden skulle du det? Jeg følte på meg at noe ville skje. Hva mener du med det? Følte? Fortell det du. Det er... Skal jeg ta sekken din? Ja, så får vi litt bedre plass her nede. Det har bestandig vært en sånn rar kontakt mellom Bjørn og meg. Uten at vi behøvde å snakke sammen, visste vi hva den andre gikk og tenkte på. Og så, det skjedde en gang noe spesielt. Det var for 3 år siden, da Bjørn nærmest bodde som en eremitt nede på Drammensveien. Han holdt på med denne avhandlingen om Dante, som han aldri fikk ferdig. Og jeg hadde ikke sett ham på en god stund. Og så, en morgen, fikk jeg en plutselig uforklarlig anelse om at han var i fare. Og jeg gikk straks ned til ham, og... Bjørn? Bjørn, er du der? Bjørn? Herregud! Bjørn, hva er det med deg? Er du syk? Lillian. Ja. Jeg bare falt. Ja, få kjenne på deg. Du har jo feber, jo. Feber? Ja. Ja. Kanskje. Få dem bort! Få dem bort! Hva? Få bort dem. De kramler, biter! Herregud, så fryktelig da, Lillian. Ja, jeg fikk han til et sykehus. Og han ble reddet i siste øyeblikk. Han hadde fått en alvorlig lungebetennelse. Men ikke hatt vett til å gå til lege. Typisk Bjørn. Oi. Ja, og denne uroen har du nå kjent siden Bjørn dro? Nei, siden før han dro. Ja. Jeg sa jo at jeg burde advart ham. Er du sikker på at det ikke var Bjørn som var urolig da, og at du merket det? Men hva med den gangen som... Kanskje du var urolig på forhånd, og at det bare bygget seg opp? Eller, det kan jo ha vært en tilfeldighet at du kom innom akkurat da han var syk. Og i ettertid så har du innbilt deg om dette her. Tilfeldigheter. Det er akkurat hva moderne mennesker kaller det når de ser noe de ikke kan forklare. Slik opprettholdes den bekvemme troen på at alt som skjer her i verden er en sammenhengende rekke av årsak og virkning. Nei. Hvor den ene hendelsen kan forklares av den før. Nei, gi deg noe, Mørk. Den uroen du snakker om, Lillian, den kommer sikkert av det gamle sagnet om hytta. Dragsuge. Nei, det har ikke noe med den tåpelige spøkelseshistorien å gjøre. Nei, men stopp et halv. Dragsug? Ja. Hva er det du snakker om, Gran? Er det noe i den gamle historien du ikke har fortalt?